pronghorn. Kan du gjøre det, da? Kunne ha googlet det, men jeg gjorde ikke det. Så hvis noen vet hva det er, så er det gjort etter pokker jeg. Sikkert flotte greier. Pronghorn. Pronghorn. Ja, ikke peiling. Det er i hvert fall her. Rio de Lobo Rock. Rio Bravo. Ikke så langt ifra denne her. Guds forlatte byen, så alle er syke, som sagt. Må finne ut av det også etter hvert. What's this, then? Not that recent, though. Har jeg bare dette våpenet med meg? Det går ikke. Kun luftgeværet. Helt på seg. Eller hva den er. Oi! Oi. Er det ikke denne, da? Det er jo ikke sporet da, men det må vel kunne gå an å finne det. Der. Sånn er det. Ja. Bråker mest mulig, tror jeg. Hihi! Catch up to you. Hva heter de dyre hette da? Jeg kanskje ikke ser det når jeg ser det. Jeg er ikke forbi nå liksom. Must be near. Fryktelig spennende. Dette å ta og føle på. Ta med det. Hva er det for dyr der? Det synes jeg er spøkelse, spør du meg, men... Helst ikke nødvendig at jeg blir redd. What? Tåler det ikke? Jeg vet ikke hvor jeg går bort en gang. Reinstyr eller? Nei, jeg vet ikke. Hvor er reinstyren? Kan det være et reinstyr? Kan det det? Her liksom?
Jeg må oppdatere engelskkunnskapene, tror jeg. Det er en grunn for at vi streamer på norsk også. Jeg gidder ikke å sitte på Share Factory lenger. Sjekk det, altså, men... Sprunghornhøyd. Nei, jeg vet ikke. Kanskje det er... Det er dødt. Kom nå da, kom så. Ikke bare etter meg. Mobber jeg litt samme her nå, eller? Det er ikke meningen. Det er all respekt for deg, for å si det sånn. Ready, boy? Nei, jeg hiver den fra meg nå. Det er jo kjempelurt. Slanger og ja da, nei da, men jo da.